Hjertelig velkommen tilbake til en ny video på kanalen dere. I dag skal jeg prøve å lage Oreo sushi, og det altså en oppskrift jeg så på TikTok. Jeg visste ikke at det var en ting, men etter å ha googlet eller søkt etter Oreo sushi på TikTok, så kom det mange forskjellige videoer. Så i dag så det våres tur til å teste der og se om det digg, for jeg veldig spent på om det faktisk det. Men før vi starter dere, gjerne ta og like denne videoen og abonner gjerne på kanalen, hvis det ny og følt for det også. Det hadde betydt veldig mye. Det du absolutt trenger Oreo. Og så det veldig fint hvis du har litt melk, for du skal blande litt melk med både kjeksen og innholdet i Oreoen. Du trenger en liten bolle. Du trenger en plastpose eller en foodprosessor. Det kommer litt an på hva du har. Jeg har ikke foodprosessor. Det kan også være en idé å bruke mikser til det innholdet her. Det har vi heller ikke her. Jeg i Løten denne gangen. Og så trenger vi plastposer. La oss starte med å skille det sorte og det hvite fra hverandre. Det sto egentlig ikke noe spesifikt om hvor mange kjeks du skal, så jeg tar hele pakka, tenkte jeg. I påsen som vi har her, så skal vi ha det sorte, altså kjeksen. Så skal det være mye lettere å ta dem fra hverandre med å bare skru på dem. Dette her var vist en trend tilbake i 20... Det virket som det var 2021 det først gikk ut på TikTok, men jeg fant en del videoer fra både i år og i fjor. Jeg har ikke sett det her før i går, faktisk. Det var første dagen jeg så det. Det finnes jo sykt mye gøy alt på TikTok, da, så det mye jeg har lyst til å prøve å lage. Men dessverre så må man kjøpe inn så mye når man skal liksom prøve alt. Det gjør nok ikke noe om du får litt kjeks opp i det hvite, eller omvendt at det blir litt hvit i kjeksen. Det skal jo blandes til syvende og sist uansett. Sånn, da har vi skilt dem. Da det å ta litt melk oppi. Sånn kanskje. Her har jeg sett mange bruke sånne miksere. Jeg har vel ikke det hoppen heller når jeg tenker meg om jeg har kjøkkenmaskin da, men det hjelper jo lite når det så lite innhold. Jeg lurer på om man kan ta litt mer melk. Litt melk til. Jeg bare føler at den blir mer fluffy hvis du har litt mer melk. Det ikke sikkert det gjør det, men... Det bra vi ikke tok mer, for du ser at den blir veldig løs. Her skal vi også ha bitt litt melk. Ikke så veldig mye her heller. Skal egentlig knuse det først da, men vi tok melk oppi. Vi tar en sånn skål her vi. Dette skal bli en form for klissete deig. Så vi tar bare mer melk oppi når vi ser vi trenger det. Da tar vi plastfolie. Det så mange forskjellige måter folk gjør det her på, så det ikke sikkert jeg gjør det på den måten andre ville gjort det på. Men jeg bare gjør det på den måten her. Sånn. Bare litt sånn over. For vi skal klemme det ut. Jeg vet ikke hvor tynn den skal være, men den trenger kanskje ikke være så veldig tynn. Sånn. Her skal vi da liksom gjøre den rett, så vi skal på en måte fjerne kanten her, og kanten her. Så skal vi ha det hvite på i midten. Dette blir en sånn liten enda, men det var fordi jeg kjøpte bare en pakke også. Nå kommer det som kanskje blir litt vanskelig, så det at vi skal prøve å få rullet den. Siden den var så blaut. Nei, det går kanskje greit. Jeg har jo sånn sushi-sett hjemme. Jeg har laget det hjemme et par ganger før, sånn ordentlig sushi. Det gikk greit. Så. Det trodde jeg ikke skulle gå greit siden den var så bleit. Og da skal den her inn i kjøleskapet i en times tid. Se så liten den er. Så mange Oreos blir så lite. Ja, ja. Nå har den ligget inne i 1,5 timer, men jeg føler at den like myk enda. Så kan det hende at man heller burde putte den i frysen. Men vi får prøve. Ellers det bare jeg som tok for mye melk, så da burde dere være forsiktig med melk eventuelt. Ja, den er like myk enda den her. Det ble ikke så fine de sushi-rollene mine. Åh, det det fæleste jeg har sett. Siden den ikke ble så fin, så må jeg prøve å ta en thumbnail før jeg kutter videre på den, sånn at det ser som det fin i thumbnailen. Jeg så spent på hvordan det her smaker. Gud, det ble jo skikkelig klissete. Det jo sikkert kjempegøy for barna, liksom. I hvert fall hvis du får det til, men se på det greiene her. Da har jeg et litt forslag til dere hvis dere har lyst til å prøve å lage det her. Mindre melk. Ikke så mye melk som jeg tok opp i
blandingen med kjeksen. Og heller ikke så mye melk som jeg tok i det hvite. Så kan vi smake. Jeg ser egentlig på meg at dette kommer til å smake som en sånn der klissen Oreo som har ligget oppe i melk drit lenge. Men jeg vet ikke, det smaker sikkert Oreo uansett. Det var jo heldigvis litt biter i min, så jeg synes egentlig det var litt digg. Det var sånne små crispy biter i den. Men det er litt sånn som en sånn deigete kake. Minner meg nesten litt om en kald brownies av noe slag. Morsomt konsept, men det her er ikke noe jeg kommer til å gjøre igjen med Oreoen min. Da dupper jeg den heller opp i melka hvis jeg i det hele tatt skal ha Oreo. Så hvis dere har noen andre videoer dere ønsker jeg skal teste eller mat eller noe sånt fra TikTok, så må dere bare gjerne kommentere det i kommentarfeltet. Eventuelt tagge meg i videoene. De heter Miss Petta YouTube på TikTok. Og så kan jeg gå over og se om det er noen videoer jeg har lyst til å prøve. Selv om min Oreo-greie ser helt forferdelig ut, så skjønte jeg konseptet, og jeg syntes det var gøy. Men ja, jeg spiser dem hele. Det var ikke helt bra. Ok, tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Vi snakket snart igjennom ikke alt for lenge. Hvis dere har sett helt litt, så synes jeg at jeg skal legge igjen en kjeks i kommentarfeltet. Og alle kommentarer, likes, dislikes og alt. Rett og slett all aktivitet på kanalen bidrar med å få kanalen ut og anbefale kanaler til andre. Og det hjelper også meg videre på min lille reise. Så tusen hjertelig takk på forhånd. Vi snakker snart igjen. Ha det godt. Nå banket det noen på vinduet, jeg skal... Nei! Sam! Hørte du sa mamma? Hørte du det? Skål da! Han spør hvor ung du er, for du ser litt ung. Ja, jeg ser veldig ung ut, men jeg er 20 år. Ja, det er ung da. Ja, det er. Jeg ser ung ut, jeg er 20 år. Dykk! Går med øya lukka, sånn. Jeg har gått bekken, mann. Æsj, det spruta av trynet.